Mens verdens beste kjemper om heder og ære i Brasil, ble det arrangert løkkefotball på Skaugum stadion. Norges fotballforbund arrangerte sammen med kronprinsparet vennskapskamp mellom Røa Unified og Team Norway. Røa Unified er et fotballag bestående av utviklingshemmede med stor lidenskap for fotball og det gode sosiale miljøet i gruppa. Team Norway bestod for anledningen av kronprinsessen og kronprinsen, Mats Møller Dæhlie, Jan Åge Fjørtoft, Hanne-Li Mustaparta, Kjetil André Aamodt, Tina Wulf, prinsesse Ingrid Alexandra og prins Sverre Magnus. Kampens formål var å sette søkelyset på grasrotfotball og på hvor viktig idretten er som integreringsarena, og ikke minst at fotball, som all aktivitet, først og fremst skal være gøy. Det var tendenser til skittent spill blant enkelte av spillerne. Særlig hos Jan Åge Fjørtoft, som pådro seg gult kort. Det gikk litt hardt for seg, ja. Det var knallharde skudd, særlig fra røde siden. Det var svært jevnt mellom lagene, og etter to omganger var stillingen 5-5. Det måtte ekstra omgang og golden goal til for å avgjøre kampen. Etter nok en stygg takling av Fjørtoft, kunne Røa endelig hente igjen seieren på straffespark. Kampens store profil var Røa-spiller Pål Berntsen med nummer 11 på ryggen. Han skåret hele fire av Røas seks mål og ble naturlig nok skåret til banens beste spiller. Arrangementet genererte stor interesse i norsk presse, og på rekke og rad ventet journalistene på sin anledning til å få fotballstjernene i tale. Vi benyttet vår til å finne ut av hvordan profiler, blant spillere og i publikum, mener man enkelt for sin daglige doseaktivitet, også utenfor fotballbanen. Håkon er jo veldig flink å gå med barna til skolen hver dag. Det er jo en veldig hyggelig aktivitet som er lett for veldig mange å gjøre. Det beste tipset må være å bruke trappa i stedet for heisen. Jeg tror nesten alle mennesker tar heis i løpet av dagen, eller ganske ofte. Så bruke trappa, tror jeg kan være lurt. Hvis jeg skal snakke om meg selv i denne sammenheng, så sykler jeg jo så ofte jeg kan. Syklet bestandig til jobb, sykler rundt i Oslo. Da får man trimmen, man gjør litt for miljøet, det er lett å parkere. Det er fint å sykle dit man skal, eller gå dit man skal og sånn, men jeg tror at noe av det viktigste er å gjøre noe man synes er gøy. Sånn at noen liker å svømme, noen liker å gå på tur, løpe. Så man finner et eller annet som man synes er morsomt, det tror jeg er fint. Målet mitt er å trene en halvtime om dagen. Og det, hvis jeg gjør det, så er jeg et lykkeligere menneske. Altså, masse energi til familie og barn og også jobb. Så det er det jeg presser inn hver dag, en halvtime.